Ja, jeg er glad for at kunne ha en tale her i dag. Og jeg får ta som et evne som hever livet med lunge i hjertet. Og dette evne hever også brøtt mot liv utrolig nekk, vil jeg si. Jeg ble frelster som 14 år gammel, men jeg kom omgående vel å skilje hvordan fantastisk og hvordan stor frelser Guds rundt og verdig er. Men for 2-3 år siden så gikk veldig opp hvordan stor frelser Guds er. Da han visste mer at hvordan store kærlighet hans er til min. Og det var særlig dette skriftstedet som vi leser i Rombrevnen 8:8. Nu er ikke fordøming for de som er Kristi Jesu. Altså, at det er ikke fordøming, det er ikke dømer langer for og baden Guds. Og dette setter mitt liv i fullkommen frelse, til at var det nægget som er drøsvis, så var det nemlig dette fordøming, til at jeg rønte å leve opp til standard Guds, jeg rønte velge at nå til det beste som jeg kunne, da vi husker om andalige seg. Men fer at den fer, så fattelig og fattelig, og jeg heier til at, Gud, hvor kan jeg ikke være bedre? Gud, kanst du toknas du med Gud, og jeg skilte ikke etter her velge. Men så visste Gud mer i døgnet sitt år, at han veldig elsker meg, og han visste mer at nei hans store nei, så hever han nå 24 mer, alla mina synd, all mina misbrott, og at hans kærlighet til min til en treitalese kærlighet, en kærlighet som ikke setter treiter, en kærlighet som ikke sier at jeg skal gjøre hatt, jeg skal gjøre hatt, jeg skal gjøre hitt, for jeg kommer inn i himmelen. Nei, best vi trygg av Jesus Kristus kan du komme inn i himmelen. Hatt er nei ditt, til det som man kallar et nei. Nei er noe som vi ikke har oppe på det finnes. Nei er noe størst og noe fantastisk, og det er neiene som vi får kvile av her i dag. Men da må vel å sette iveskrifter over evnene som vi tar seg om. Og hvis jeg kan sette noe iveskrift av evnene her i dag, så får jeg sette disse iveskriftene, og gjør således, nei eventyr Guds. Og det kan ikke sies annet enn at livet som Gud har givet oss er best av hans store nei. Husk til hva menneskene gjør det i Edens hava. Husk til hva menneskene utrettet med Gud, Gud som har skapt alt som tidligere, og han gav oss liv, og så valgte vi som mennesker å vreka hans nei, eller vreka han som Gud. Vi valgte å genka og imøter hans boven. God ber oss ikke eta av frukten, men vi gjør det. Hvor gjør vi det? Jo, det var en som kom og dara i menneska. Og menneska lustet etter hæsson ormen som vi leser i første Mosebok. Og hvor var ormen? Jo, det var djevelen. Det er han som vi kallar for Satan. Og av hese årsøk så ble vi skilt fra Gud. Jeg tror at vi valgte å vreka Gud og akta det som djevelen sier, så ble vi skilt fra Gud. Vi gikk ikke møte Gud. Og vi opplevde en antallig en deg. Hva er å være antallig deg? Jo, å være antallig deg mester å være skilter fra Gud. Og da ble vi i Edens hava. Vi ble skilt fra Gud. Og synden kom inn i heimen. Nå, ofte så gjør vi gode skyldene for alt det ringes med heimen. Ofte så gjør vi gode skyldene for syndene og tar rævløgene som vi opplever i heimen. Men tid, verløgene til han, at det er ikke god som volter alle rævløgene i heimen. Nei, til han ønte, til synden som kom inn i heimen, som gjør at vi opplever sorg, at vi opplever pyne, og vi opplever deg. Ta vidt vreka av Gud, ta vidt vreka av på Guds,
ta gav samstundes okkara hasete iver til djevelen. Tui er byrja vi, så atla I god da så at menneskan skulle roa iver heimen, at menneskan skulle være de som styrte en sånn fantastiska skaparversen som vi døya, som vi tava. Men ta vi vreka av god, ta gjør vi samstundes til at vi gav hinnom ønda rei iver heimen. Og for jeg viser etter så kommer vi løyde okken til søvna som vi leser i evangeliet i Matteus 4, at Jesus først der at de ønta han ut i øyemørsene, da sier hin ønte vi han, fell nyer og tilby meg, så skal jeg gjøre det alt dette rydtje. Han løyde han opp av fjallet, så vurste han noen heimen, men Jesus fer bort framme. Dette viser til at Satan herre iver hesen heimen i det. Og av hese årsøktid det av et oppleva pøyne. Av hese årsøk det av et oppleva nei. Ofta så har jeg dette, da vi kommet ut for onker forferdelig, vi kommet ut for tog, kanskje at onker deier som onker. Kanskje vi sier en ferslevann. Så har jeg ofta i hese årene vi har sagt at det var viljegods. At det var viljegods. At det skulle være så. Og det var utrolig antallige. Men det ikke satt, det ikke så løs. Sjølvan det ikke viljegods at han skal dødge sånne ungdom. Sjølvan det ikke viljegods at han skal få kreft. Sjølvan det ikke viljegods at mennesker skal løye hunker og løye nei. Du God en gauer God, leser vi til skriftene. God en kærløksfull God. Han omsorgsfull. Han ikke det beste. Han ikke at vi skulle leve i glede. Han ikke at vi skulle leve i overflow. Han ikke at vi skulle leve fri. Så løs atla god at det skulle være opprunalige. Men synden kom inn, og synden gjør det at jeg og to ble skilt fra en levende god. Så tid, hukse tykken at det ikke var god til denne skiltene for alt det ringa som hender i hjemme. Nei, det ikke god til synden, til den ønte. Alt det sorgen som tog ikke og tjøkken ut en løyve til på grunn av syndene som kom i heimen, og det var menneskene som valgte å vreka god og velge en ønta. Og nå slipper han å styre. Nå slipper han å gjøre som han vil. Tog han herre i hessen heimen. Tid, hei det ikke være for god, så er det ikke godt være i hessen heimen. Hei det ikke være for god, så opplevde vi ikke gleden, så opplevde vi ikke fri. Så var alt bare et evigt mysker, et evigt mysker. Men av tog at ante Guds kviler enn i hjørne. Av tog at god enn nærrykker. Av tog enn god staurer og veldiger og karlagsfotler. Tog hava vi enn i det glede og fri. Det nær Guds tid. Det på grunn av nær Guds, jeg vet jeg mæta bort og kvendt det. Det på grunn av nær Guds tid. Jeg vil kunne i høver kan stande der og tåsa om hese tingene som vi tåser om. Det på grunn av hans er veldig nær. Var det ikke for hans er nær, så var jeg fortapter. Var det ikke for hans er nær, så er jeg veldig skipsbrott. Og kanskje mennesker her griner, men God, han tok meg ur dødsen, og han sette meg i klekten. Han rødsa meg, han fruja meg. Og min vinner, hever to oppleva hans er nei. Hever to oppleva hans er kærlaka. Langt i 3 kapitlet og i Bibelen, så vurste God sånne frelse atlan. Han atlan, han sier, jeg gjør menneskene en mulighet træt. Jeg velger at gjøre en utfør så menneskene atter kunne være enda nødja, så jeg atter kan ha samfunnet ved mennesker. Og vi leser så løs i 1. Mosebok 3:15. Han, altså heter Kristus, skal såre høttiga til. Og da han sier til her, så tåser han Satan. Han tåser vi ormen her, medan kvinnan luster etter. Og så sier han, men du skal tøgge han i hælen. 4.000 år Kristus var tiden i mørløve, vurste god da hvordan han atleie frelse heimen. Og hvordan atleie han frelse heimen? Jo, i tjøkkenen sånn Jesus Kristus.
Av krossen hon vurste Jesus er som sier Sarra i vet i enda. Han knuste djevelen og gav okkur mennesken en utve ur okkara fortappte støv. Okkur mennesken som var frafallen. Okkur mennesken som har valgt å si nei til en livan god i Edens hava. Enda en av utrettet en vei så at mennesker at det kunne ha samfunnet vi ser. Og han gjør det ikke på en vanlig mata, men han gjør det på en størslitt mata, at han sendte son Jesus Kristus, sin egna son, at dødja i okkara sted. Johannes Døybaren sier i Johannes evangelium 8:20, hygga lamgods som teker bort sin tømsins. Og tid sannlig væren et lamp. Mynden på et lamp en person som milder. En person som eimjuk. Vi vet hvordan det ta et lamp vi lagt av å drepe, det fyller bare at det fer bare. Så løs vært østen ved Kristus. Han lät sig løya ut at han vann vid krossen og var nelter opp av krosstreet her. Og han bär alla synd hamsins asar her. Og vi leser disse fantastiske versene i Korintbrevnen at han som ikke kjente til sin, gjør det han til sin så vidt kunne være rattvise Guds. Han som heta i synd, gjør det seg sjåvan til synd, så vi kunne få fri vid god, så vi at det kunne være rattvis i hans herra, så at det kunne bli atter som det var i Edens hava. God lät sin ekna son nekla at det banna i treje, og så løs ut via en okkon og en frelse, og en evig frelse. Øye to hesa frelsene, øye to henda frien. Men vinner er ikke at du der så skal du komme og enda frien. Hver så enn du sitter, at du skal komme og oppleve disse veldige nøyene, så du kan komme og bli pastor av nøye eventyr Guds. Ikke du kjekta, ikke det for det. Tui at det bare en måte at vi kunne komme atter inn til Gud. Det er den beste tjøkken Jesus Kristus. Jesus sier i Johannes evangelien, det veveren, sannløyden og liv. Jesus er veveren til Gud. Jesus er sannløyden om livet til livet. Dit. Og han er livet selv. Nu du kanskje sier, men hva skal jeg, jeg har slett ikke bruk for det. Jeg har ikke bruk for Gud. Jeg har ikke bruk for hans fantastiske frelse som du tar om. Jeg har det godt. Men tid, Bibelen sier noe annet. Bibelen sier det, og i Rombrevnen 8:3 at ødel har synda, og tøymon fatta storgods. Ødel, det mest ødel. Det mest ikke helten av høyvnån, eller triinger av høyvnån, eller bare jødaner, eller bare muslimaner. Det mest at ødel har synda, og okkon ødlon tørvar storgods. Okkon ødlon tørvar frelse. Og tid, hvordan kommer vi inn i disse frelsene som vi tar oss om? Hvordan kan jeg vinne eller finne disse evige frelsene som Gud har utvidet? Jo, lad oss lese Rombrev 12, vers 9-12. Tui tu vi munnen og hjartar Jesus som Herra, og trust og hjertan hon at God røstjan og fra en deg, så skal du være frelse. Tui vi hjertan hon tror til rattvise, og vi munnen hon hjartar øyn til frelse. Vever inn i Guds nai eventyr, tid vi trygg av en opprøsna Kristus, tid vi trygg av en opprøsna God vi være frelst. Vi trygg tid være frelst. Ikke av verskon. Ikke vi at leva og et godt liv tid. Nei, vi trygg av Kristus være frelst. Vi kjenner vel Johannes 3:16, og mengan være det råkna som hin luktla Bibelen.
Tog at fakta det at öll skriften savna og hesten luttla fantastiska verset og sega. Og vi kjenner at vi så elskar god tøymen at han gav sånn hin øynborna, han gav sånn hin øynborna for hvert han som tror han skal ikke fortapast, men hava evigt liv. Ikke utroligt? Jeg vet, halta, menkan, at for å leve opp til God, så skulle vi gjøre hatta, så skulle vi gjøre hitt, vi skulle være så skå, om jeg halte til tutsi på øyne, hvis jeg lade være at drepe omkran, eller lade være at kyrnas nasta munn, eller whatever, at jeg gau vi fatak, at jeg gjør menneskjon mat som tørra mat, og jeg gjør menneskjon omsorgan, så vil jeg frelst nøy. Tid. Øynas mate, at vi kunne være frelst. Øynas hatteren, at vi kunne komme inn til det som god til atla fyrir okkom til i tjøknen sånn, til i tjøknen Jesus Kristus. Kjenner du Jesus? Øyer du Jesus? Du er møvlagan å finne han i det. Du er møvlagan hver enn du sitter. Så du er møvlagan å oppleve seg frelsene. Hesa er vi frelsene. Nå, hva er så hekta å være frelster? Vi tar ofta at ja, de er frelst, og vi sier ofta vi åker sjål, ja, jeg er frelster. Og tog jeg være så halte ofta vi ikke ordentlig vite veldig hva dette er å være frelster. Og jeg tror vi skulle forhitte løsens ektresen her, hva mest er dette å være frelster. La dere lese det som stender i 17 Korint 2:20. 17 Korint 2:20. Og dette er en mynd av frelsene det som vi leser. Og han frelste okkon og frelser okkon ur hesson stora deiavand. Til hans har vi sett vevn okkara at han øysner her etter skal frelse okkon. Så ikke det at han frelste okkon ta tøy. Han frelser okkon nå tøy. Og så han skal frelsa okkon. Dette er framtøytid. Dette viser hva frelse atlan God ser. Dette viser hvordan God stivust arbeider i okkon. Og la meg byta hessa frelsene opp i 3 stig. Og det er således frelsan er. Hon er i trimon stigen. Sjalt om hun er i øynene, så er hun samståndes i trimon. Og det er en fantastisk mynd av god. God er akkurat således. God er øymen i trimon. Og samme er vi menneskene. Vi er økt, men i trimon. Vi har anda, vi har sal, og vi har lik. Og samme er vi frelse godstid. Hon er i trimon. Og vi kallar det 3 frelsestigene. Og jeg kan damer også med kallar det 30 kapitlene i nai eventyr Guds. Den første stigen, eller den første kapitlen, kallar vi for rattvistgjering. Rattvistgjering er nummer 8. Det er tatøy. Så kommer vi til det neste stigen, eller den neste kapitlen, som heter høylagjering. Og så kommer vi til det 3. stiget frelse atla Guds, eller den 3. kapitlen og nai eventyr Guds, og det er dårdargjeringen. Rattvistgjeringen tids, hun er en øyngangshending. Hun fer fram til man vel at trykva i sinne hjärsta at Kristus var røster opp fra henne og deg. Rattvistgjeringen er ta og man kommer til omvending. Og da man kommer til omvending, så blir man rattvistgjørter for Gud. Høylagjeringen er hinveien, tøyen fra tøy man verer frelster, fra tøy man verer endeføtter, og til man kommer til himmelen. Tøyen fra tøy man verer frelster, og man kommer til himmelen, kallar vi for høylagjering. Og så er det 3, og det er dårdargjeringen. Det er den 3 frelsen tid. Det er da vi kommer hjem til himmelen. Da vi skulle være hånden løyk, og vi skulle sutte han som han er. Det er det sørste stiget i frelse atlan Guds tid. Det er dårdargjeringen. Men rattvistgjeringen, hon er grunden og i okkar frelste.
Og ta vita vet at har vi bytja et hus, så det viktigt å ha en goda grund, en trygga grund. Og hesa grundna har vi finnet i Kristus. Og i 4 Korint 3:11 leser vi hese utrolige vøkre årene som Paulus skriver. Æra grunn kan no ongen letja en hana og i løgter til Jesus Kristus. Kristus okkara grund. Kristus grunden i okkara frelse. Han klekteren i okkara løyve. Vi kjenner søvna som Jesus fører fram, at hin vise mæren, han bygde huset av klekteren, og daren, han bygde huset av sand. Og vi leser at ødvene brustig av, og stormene herja, og huset av sanden til fall. Så der hei ikke en trygga grunn, sjekkvannet skåla inn over sanden, og grunden ble moa undan. Men han viser, han bygde huset av klett, og hva hendte vi husen som var bygd av kletten, det stod. Halleluja, det er fantastisk det. Det samme vi okkara frelse. Rattvisgjeringen tid, hun kviler i Kristus. Og i Rombraun leser vi disse fantastiske versene. Rattvisgjert av trygg, her var vi nå finner fri vi god, vi herre okkara, Jesus Kristus. Rattvisgjert av trygg, her var vi nå finner fri vi god. Det er ikke utroligt å vite. Det er ikke fantastisk å vite at grunden, fundamentet i okkara trygg Kristus. Ikke ikke råe, eller ikke to som sitter her som valgt å trygge av Kristus. Det er ikke to som helder til en trygg. Det er ikke to, nei, til en trygg, hun kviler av øynene og til Jesus Kristus. Grunn til Paulus kan ikke lette enn han løgt der til Kristus Jesus. Tørst du er sånn? Vørst du er sånn? At tøyn frelsa og avhenger ikke av der. Tøyn rattvisgjering, hun kviler best av Jesus Kristus. Og ångon er sånn. Nå let dere fære løsender kjipre inn i dette her rattvisgjering. Hva ligger i hessen å være rattvisgjert? Og i Kolossbrevnen 8, 19-22 leser vi noen hovedgjende vers og utrolig flott vers. Lad dere lese vers 19, Kolossbrev 8, 19. Til gode lykke at øll fytling skulle bygge i hånden, altså Kristus. Og vi hånden, altså Kristus, er ikke alt sånn vi sier. Vært han nå til som han gjør ned, etter til som i himmelen er, da han gjør det fri vi blå kross hans her. Øysene tikkun, altså og to, som øyne for vi har gjort hånd og fremmant, og vi har fortjent der av sinnelei og i en andre verskon. Tikkun her han tog nu just satt der i holdsligan hans her, vi deian, for å føre tikkun fram, for asjonsøyna, høyløv, lydaleis og evlastande. Vit som av våre lekt borster kommet nær og gjør noen blå Kristus her. Vit som vi har spilt og råkna i kunnskapen om god å være åndsjø. Vit våre darer og en darer mest å være en bortling. Okkar troan var ønt, okkar liv var skite. Vi hadde jo også vreka god i Edeshava, men God ville så gjerne at nå okkon og tog sendt jeg sånn, og vi blå i hans herre, var nå just fri for atlan heimen. Kristus ber atla sint høymsens av seg. Atla sint høymsens. Og vid som har valgt at sykva han nå rønt seg i blå Kristus her.
vi rønnsar, vi tvåa, og nu vi røyn. Og tøy, som vi leser her i vers 22, kan nu Kristus løye okkom framfor Asjan Guds lust etter det som trim nåren, høyløv, løytaleis og lastand. Lad okkom hitje etter tuttningen av hesson trim i årene. Og jeg trykker til at hvis du først får fætur i hesson i det, så kommer ditt liv å være sett i fralse. Du kommer å leve i frihet. Du får suttja hvordan fantastisk nei Gud ser. Du kommer å suttja bedre hvordan stor frelse atlan Gud ser. Nå, ofte han hjelpte affæra at hitje etter årene fromman, og ofte han har det en løsende arbeidstutning. Selv om jeg ikke en lærer i kristiskon eller hebraiskon, så har vi nekvar gå hjelp i anpå som viser hva det er i årene mestja. Og jeg er ferdig at kvøyles ned noen har løtt. Høyløv. Året av kristiskon hagios. Og dette året er særlig hovedkjente. Dette året heter mester røyner. Skuldafruer. Eller vukter til god. Sagt vi øren åren. Du som gjør Jesus som Herre i ved din liv, fullkomlige skuldafruer og røyner i ved fire Asjan Guds. Wow! Sørst du hvordan flott året det er å være høylaver. Og så la oss hikke god etter sånne pattene. God hikker etter oss som vi er høylav. Altså, han hikker etter oss som vi er fullkomlige skuldarfri. Og røyn. Come on, altså, tid. Mamma sier halleluja. Tror jeg det er så størst. Halleluja, det er mest å love Herren. Hva sånn må vi love Herren. Nå leder dere flytta til det neste året, og det er lydaleis, det er lydaleis. Og hva er det mest til kristikken? Jo, det er amomos. Og i stedet for lydaleis, som er utrolig flott førstår, så kunne jeg sagt, utan brek. Det er ofte det lyster bedre for dere, å være utan brek. Tid fægeren ser ikke skøft og i tær som hever givet. Han ser ikke skøft og i øynene som hever givet sitt liv til Kristus. Er ikke utroligt? Ja, men det kan ikke passe. Er dette så? Jeg som har valgt at sikva ser god nå ikke skøft i meg. Kom, det stender her. Det stender i hans året tid. Og vi må bytja hans år. Hans år sier til at vi er lydaleis. Og til mester, til affæren ser ikke skarft i okken. Han ser ungan feil i okken. Så tar djevelen akær okken for gode, og så sier god færen, jeg finner ungan feil i badene mine. Det er dekka i blåe, så nærmere. Det er dekka i blåe, sånne møns. Tid, god hikker etter dere nå, som vi er lydaleis. Utan feil, utan brek. Og så, som om det ikke var nok, så setter han 8 år at se for at lysa det opp at det bedre. Det er Paulus som skriver dette brev. Han er øyelig nøye ved det som han gjør. Han er øyelig. Han grundar vel ut av tingene som han gjør, for at vise menneskene, for at vise folkene i klasse, for at støve de heva i Kristus, så jeg følte i klasse var vidløst, det var blivet vidløst, det var gynsen av løy, så at det var kommet gnostikere som lærte til at Kristus var ikke veldig god, og lovlærere var kommet inn i samkomna som lærte til at de må lete til å omskjere hvis de skulle være helt sikre at de skulle komme inn i himmelen. De må halte sabbatene, de må halte disse forskjellige ritualene. Og tar det første så det inn at det sier at det skulle være et skikk pluss versk for at det skal være frelst, men så det er det ikke tid.
Paul säger nej. Han säger det är vid trygg av Kristus och ta du tröst av Kristus så är du täckar vi blå i hans herra. Och du kommer att vara avlastande där du kan komma till detta 3 år avlastande. Nu får jag pröva att uttala det till grisk, nu vet jag inte hur det går. Anekletos. Och mestur framt avlastande och att finnande. Alltså det vill säga att ta en sist av avlastande så är han utan skuld. Sagt vi öron to trust och hjärtan av god röst Kristus upp från en dag är stämter osäker du är stämter fruer. Wow! Är det troligt? Tog läsa vi detta skriftsteg som vi säger i Rombrand 8 nu är inte fördömning för dig som är i Kristus Jesus. Tog är Kristus lät sin nekla. Jag vandrar det så och vi är röntsaje och hans är blå och nu är vi fri och tog är inte fördömning. Nu är inte långt några dömer för synder och det. Är det troligt? Tror du det sån här? Skiler du detta? Har du gripit detta? Fat inn i ditt liv? At du, baden Guds, er fruer. Du er osäker. Du er skuldafruer. Gud ser ikke skøft ut her. Nei. Motsatt. Han ser noe godt ut her. I salmen leser vi noen utsjulige vøker så han säger säler ett han och finns ju missbrott under 4 säler ett han näver och kvinna baden vuxen gammal som här finns ju missbrott under 4 och kvar mest rätt år av våra säler jo hvis vi tittar ut försk och bötsna så söker vi att våra säler mest av våra etneryker och så fortsätter han och han ändrar vid ett fantastiskt år och jag säger bara yes vet att det vad säler är till att vara gåor. God säger vi till som har valt att lyda Kristus att du är gåor. Varst du är det sån? Tror du är sån? Varst du är du att God säger i sin ord att du är gåor eller gå? God är inte att du ska ta vanlig kjolspolat. God är inte att du ska gänga runt vid fördömning. Så att du inte klarar att leva upp till så forskjellige standarder som prædiker menn og prædiker kvinner ser til det. Ja, vi skulle gjøre hatt og vi skulle gjøre hitt. Hvis vi ikke lever så og så kommer vi ikke inn i himmelen. Det er ikke så det Guds ord sier noe annet. Du er at ta en dømt til fruer ur en rett, så kan han ikke komme atter og bli dømt for det. Og det er som Paul, som skriveren av Hebreerbrevet også, at vi kunne ikke krossfeste Kristus som atter. Det ber ikke til. Nei tid, rattvistgjeringen er en øyngangshending. Hun får fram øynafer, og rattvistgjeringen, hun er fullkommen. Ta øyn ved rattvistgjørter, ved anden som er deg gjørte livande atter. Og andre okkar ved gjørte fullkommen i Kristus. Dette leser vi i Bibelen. Og i Hebreerbrevet 12 og ærestan i Hebreerbrevet. Vars du er tog at Guds ord sier til at du er kommet til trygg, så er din ande vår fullkommen. Fullkommen. Amen. Tid. Ungen og ikke kan rene disse frelsene fra oss. Hun er født av forgångslig seg, som vi leser. Og i 4 Petersbrevet 8:23. La oss lese det. Ja, det er. Tid som endefødt er ikke er forgångslig seg, men av forgångslig vi året Guds som lever og værer. Så det vi er født ved en avforgångslig seg. Hva mest det at det er avforgångslig? Jo, det mest det at det dør ikke, det værer vi er. Du som har sett ut av det Kristus. Det er viktig at du lærer deg å kvile Kristus. Det er viktig at du lærer deg å kvile. Og i tog som han sier i sin ord. Han sier at du er frier. Han sier til at du er osäker. Det er ikke til tog. Grunda det.
og gjort det for dig selv. Ta i tankene du kommer og lever av det. Ta i du føler at du er så vanlig. Du er så vanlig. Så skal du si nei til en som elsker meg. Til en som sier at det er ikke fordøming for meg. Til at jeg føler i Kristus. Tid er fantastisk. Det er nei tid. Det er nei. Og tid er skilt til hekta i min liv. Det er akkurat som det eksploderer. Det er akkurat som det er litt av meg. Og skilt til at Gud, han elsker meg treta lest. Og hva gjør dette? Gjør dette det for ut og synd? Nei, motsatt hit. Det gjør dette at det er yngst til at livet enn mer for han. Det gjør det vekkvakt at jeg ikke tror mer at jeg skulle være mer lykker honom. Og det gjør det hit. Da nei vi prætka rett, så oppvet det høyla løyka og i hokkara løyve. Og dette er neste stige og i frelse atlan godstid. Det er høyla Geringen. Det er neste kapitlen og i sånne fantastiske eventyren som jeg har vært inne i. Og let dere nå flytte dere spekler inn i det neste kapitlet. Og som vi sier, så er rett og slett det første steg til grunden, til fundamentet. Og nå kommer vi til høyla gjeringene. Til det som vi bygger av grunden av tid. Det er hvordan vi lever okkara liv til hele gjeringen. Altså, fra til vi vil være rettvistgjørt, til vi vil være dårliggjørt, mittelen hesper tingene, gonger hele gjeringen til livet av hjørnet tid, inntil vi kommer til himmelen.